Vi her I dag fordi det dagen før 1. desember, som jo verdens AIDS-dag. Og dette ettersom jeg har skjønt, en slags årlig markering av den dagen. Vi skal ha tre bolker I dag. Det første temaet om skadereduksjon på rusfeltet HIV-forebyggende. Deretter skal vi snakke om transpersoner som selger sex. Og så til slutt temaet kriminalisering av HIV og av sexbransjen HIV-forebyggende. Tror jeg egentlig at vi bare skal starte med en veldig kort runde der dere rett og slett svarer på spørsmålet om dere mener at skadereduksjon på rusfeltet HIV-forebyggende? Svaret ja. Vi kan starte der. Man må jo ta tak I skadeforebygging også når det kommer til rus, bare fordi at man vet når man ruset, så tar man gjerne avgjørelser som kanskje ikke man stoler like godt på dagen etterpå. Så alt som kan være med på å hjelpe her, tenker jeg vil være også reduserende på HIV-tall. Og forskning viser at det en klar sammenheng mellom rusbruk og HIV. Vi svarer altså ja. Partidop, som vi skal snakke om her, mindre stigma knyttet til det, fordi det andre grupper som driver med det. Det samme det med HIV og klamydia, smitter på nesten akkurat samme måte. Men fordi det menn som har sex med menn som I stor grad smittes av HIV, så det mer stigma knyttet til den gruppa enn til heterofile som får klamydia. I dette feltet skadereduksjon HIV-rus, så det altså I Norge rundt 250 mennesker som hvert år mister livet. Og det mange som dør av type feiljusteringer, altså feildoseringer for at de bruker sin, men det også veldig mange viser seg som tar selvmord. Det noen land som har fasiten, som Schweiz og Portugal og sånn. Og så sitter det noen her da og bitcher om at vi ikke skal ha mer enn subuksjone. Og så dør det 300 stykker over. Så ordne opp det med de medisinene, så alle redda. I utgangspunktet tror jeg at de fleste som bruker partidop tenker at det bare gøy. Men så det sånn som at det kanskje gøy I et år eller to eller tre eller fem, og så kommer det kanskje en skikkelig blå mandag der man tenker, shit, hvor fikser jeg det her? Og da det jo veldig greit å vite det at nei, siste gang jeg gikk for å ta en klamydia og en HIV-test, så var det noen som spurte meg om hvordan har du det rundt hus. Det at det så strenge rammer for hvordan man kan behandle dette her, og hvordan man kan jobbe med dette her, vil jo selvfølgelig føre til at dette blir et ikke-tema. Anders, dette feltet, eller det tema vi snakker om nå, nesten utelukkende styrt av moralisme? Ja, det vil jeg si. Hvis du kan tenke skadereduksjon I forhold til bruk av andre rusmidler, da, for eksempel det sånn klassisk, ikke sant? Med at vi har mulighet til å gå på et sprøyterom og injisere heroin, men du har ikke lov til å gå dit og røyke heroin. Det jo bare veldig, veldig snart. Samtidig som Oslo kommune har en kampanje, som en switch-kampanje, hvor de oppfordrer brukere I Oslo kommune til å gå fra injisering til røyking, fordi det gir mindre skade helsemessig og rusmessig, ikke sant? Det henger ikke sammen. Hvis 25 stykker ikke blir kronikere for resten av livet, så har du gjort opp for hele forebyggingskostnaden. I forhold til narkotika, da, så tenker jeg det viktigste, kanskje HIV-forebyggende på partidop-greien må være aksept for at folk bruker narkotika. Ja, jeg for avkriminalisering. Så det folk tror kommer til å skje når man avkriminaliserer, det sånn det nå. Det kan ikke bli noe særlig verre enn det nå. Først så skal Astrid få lov til å si noe, og nå skal panelet få lov til å presentere seg selv. Så vi begynner med Astrid Renland, administrativ leder I PIO. Nå siden jeg først har sendt, så må jeg bare ta litt tråden fra forrige debatt, og jeg må si at jeg ganske overrasket over at HIV Norge, LLH og diverse organisasjoner ikke har tenkt tanken på å følge UNAIDS anbefalinger. I Norge vi en av de få landene som opererer med kriminalisering av bruk og brukere, ikke sant? Og jeg tenker at det brukes enorme ressurser på å jage brukere rundt. Pion jo selvfølgelig mot kriminalisering av alle former for uansett hva det snakker om, så alle lovverk som retter seg mot enkeltpersoner vi imot. Et problem med alle de stereotypiene som vi har bygd rundt sexarbeid at viktige spørsmål som hvordan har sexarbeiderne, hvordan føler man seg som offer, hvem det som føler seg som offer,
Hvordan var dette redningen for din situasjon? Hva det du trenger nå i årene fremover for at du kommer deg ut av en uønsket situasjon, eller hva det du trenger i en ønsket situasjon? Og i forhold til utsattheten, vi vet at det mer rus, det en veldig lav leve, ja, antall år man lever som transperson er mye lavere enn ellers. Mye mer utsatt for vold, mindre tilgang til utdanning, altså det veldig mange faktorer her som vi vet at bidrar til at man også høyere representert i andelen som har HIV eller andre seksuelle overførbare sykdommer, og også i sexindustri. Så det en stor del av den gruppa som her i Norge som papirløse, noe som gjør det også veldig vanskelig. Det få steder for de å gå, og få steder å få hjelp. Og så det jo alltid det også at det vanskelig å ta opp problematiske temaer i en marginalisert gruppe, fordi du vil ikke påføre et stigma til, så det gjør jo også at man kanskje prøver å feie litt under teppet. Jeg har snakket med ganske mange prostituerte og også transpersoner gjennom årene, og min kliniske erfaring på det at det mange som har vært utsatt for misbruk. Enten ble bebanket, jeg for min del ble dratt med opp på Victoria terrasse. Jeg hadde langt hår som jeg kunne sitte på. Det tok de hestehalen og ordnet det ganske greit med en forsegkniv og skar bare to sammen hestehalet bak på hodet og skar det rett av, sånn at jeg fikk merke i bakhodet etter den operasjonen. For å generalisere det litt, så det mye mer korrekt og morsomt å jobbe med svarte kvinner i en offerstilling som selger seksuelle tjenester. Og det liksom veldig der trykket skal være, og så det veldig mange da som faller utenfor. Jeg sier ikke at det feil det trykket som men det som blir feil at det mangler en bredde her. Tiltakene treffer ikke. Folk har ikke, veldig mange har ikke en tro på hjelpetiltakene eller politiet. Det en veldig manglende tillit til apparatet. Så vi må tenke litt mer på hvordan disse tiltakene hjelper folk, og hvilke tiltak som vi ikke har som må på plass for å kunne bidra der hvor man trenger det. Da synes jeg vi skal gi alle en varm applaus. Velkommen til alle sammen. La oss starte med den såkalte HIV-paragrafen. Kaski, hva mener AUF om det å kriminalisere HIV-smitte? Vi er åpne for en større liberalisering av loven, og en tilpassning av loven til de medisiner som faktisk finnes. Kan man ikke smitte, så skal man heller ikke kunne dømmes. Straff, forbud, skam og sosial stigma, det kontraproduktivt. Det funker ikke, og den linjen burde reverseres på alle områdene som vi har diskutert her i dag. Også på dette området. Jeg mener at kriminalisering, hvis det overlegg med smitte, altså hvis du smitter noen med vilje, må åpenbart være kriminelt. Men alt annet så trenger vi å se på dette på nytt, og vi trenger en endring både hos politikerne og også hos de som jobber med det. Og dette står i programmet ditt? Nei, det gjør det dessverre ikke. Og der kan jeg si at vi kan spille inn det konkret som et endringsforslag og fjerne hele den lovparagrafen som en forslag. Er det et løfte? Det er et løfte, og det et steg videre, hey. Da. Ja. Det et løfte? Ja. Bra. Og det gjør dere andre også, vel? Ja, vi har jo til og med vedtatt en uttalelse på det i Rød Ungdom. Så ja, vi tar den utfordringen og løfter videre imot partiet. Man rett og slett kunne fjernet paragrafen, og så mener jeg at det går under andre straffeparagrafer. Fordi at når du aktsomt, så det jo en overtredelse av straffeloven i utgangspunktet. Men jeg mener at man ikke trenger en egen paragraf om dette tema, og om at man, hvis man gjør det også uten overlegg, altså det blir jo, ja, det blir jo helt fjernt. Men den heter jo ikke HIV-paragrafen. Nei, men det omhandler det å stå ganske tydelig, så man skjønner det. Er det noen som ser noe viktig argument for å kriminalisere HIV-smitte? Er det noen? Ingen, nei.
vi støttet sexkjøpsloven når den kom. Vi gjør det fremdeles. Vi mener at en lov må også ha tid til å fungere. Ja, jeg både mot sexkjøpsloven, jeg også mot hallikparagrafen, som for øvrig diskuteres alt for lite, for den på mange områder egentlig mer ødeleggende enn det sexkjøpsloven er. Så har vi da også et ganske samlet internasjonalt miljø, som egentlig sier ganske tydelig at dette virker kontraproduktivt på det forebyggende arbeidet mot HIV og AIDS. Jeg ønsker jo ikke at vi bygger lovgivningen vår på moralisering, og derfor ønsker jeg rett og slett at vi skal ta et oppgjør med dette, og så skal vi se på hva er det faktisk vi ønsker å gjøre noe med, hvem er det vi ønsker å beskytte, og så innrette lovsystemet vårt etter det, og så kommer med alternative tiltak. Og når det kommer akkurat til dette perspektivet som egentlig er tema for debatten her, ja, det kom, nettopp HIV-forebygging. Kan vi ikke ta det i en egen runde etterpå? Så tar vi det i en egen runde. Og jeg tenker sånn, hvorfor kan man ikke bare fjerne sexkjøpsloven og så ha en forskning på hvor bra det egentlig er? Så få forskningsresultater, det hadde jo faktisk vært interessant. Og dessverre så er det så utrolig... Skal du forske på en lov som ikke er der? Nei, men at vi kan se hvordan tilstanden er for de prostituerte når vi har fjernet sexkjøploven, fordi da vil vi se at ting går bedre. Jeg bare synes moralistbegrepet har blitt et sånn trendgreie vi kaster på politiske motstandere når vi er uenige med dem, og det er ikke jeg så glad i da. Ja, moralisme er definitivt ikke et trendbegrep. Det er et begrep man bruker på ting som er en helt ærlig sak. For eksempel se på Jasmin-saken nå, at man ikke får kommet ut av det, at man, når man først kommer til Norge, at man ikke får bli etter man har hatt en traumatisk opplevelse. Det at politiet gjør seg vanskelig å samarbeide med, altså alle disse tingene her, det er det vi må ta tak i hvis man skal få den sexkjøpsloven som vi har i dag til å fungere optimalt, og det tror jeg man fortsatt kan. Men det er en helt annen og mye større politisk debatt. Altså, sexkjøpsloven og hallikparagrafen ble ikke vedtatt på grunn av at den skulle være HIV-forebyggende. Det må man akseptere, men samtidig så er det et argument som veldig ofte blir brukt til støtte for sexkjøpsloven og hallikparagrafen, og det mener jeg er veldig galt. Som sexarbeider så lever du av å selge sex til kunder, det er ganske åpenbart. Når da politiet jobber aktivt med å ta fra deg kundene, så må du da gjerne unngå politiet. Det gjør at de mest utsatte sexarbeidere, de som jobber på gaten, må egentlig jobbe med å unngå politiet. Den tiden som du hadde før, må jeg vurdere en kunde før du gjorde en avtale, den har gått veldig mye ned, fordi målet nå er å gjemme seg for politiet. Og det er et konkret resultat av sexkjøpsloven. Jeg lurer på om panelet kan svare helt kort på om det er under noen som helst omstendighet er greit å bruke forbud eller lovverk for å drive med holdningsendring. Altså med det som formål. Ja, jeg mener det er greit å bruke lovverket som holdningsendring. Personlig absolutt nei til deg. Det var jo et av målene med denne loven. Så ja, jeg mener at det kan være et av målene ved en lov. Det blir et forbeholdent nei altså, på det spørsmålet. Jeg tror nok ikke jeg synes det. Tusen hjertelig takk for et supert oppmøte blant dere i publikum. Og tusen hjertelig takk for en jævlig bra debatt. Dere skal få Albertine og masse sjokolade i form av julekalender. Og dere andre, det ligger...